Hei du, pass opp! Det er 5 knopp inne i ambassenget her. Bare ikke la det gjenta seg. Vi stoler på deg. Det ligner på nordlyset. Hallo? Det er bare et par kasser igjen. Ja, så, kom igjen da. Ja, fyll helt opp. Men hvorfor vil noen inn der? Metall der inne. Norvegium. Det er strengt forbudt å bore etter Norvegium. Noen påstår til og med at det vil påvirke været og ødelegge den atmosfæriske balansen. Dette må jeg komme til bunns i. Kan vi ikke glemme den krangelen nå og redde båtene? Greit. Vi er med, men vi kunne trengt mer hjelp. Hva gjør dere her? Men dere borrer til Norvegium, og det er ulovlig. Men dere er jo lenket fast. Hun kan borre løs lenkene. Vi snakkes! Borre dem inn i store gap? Hele hula kan rase sammen. Han må være i trøbbel. Fort! Vi må ut!